Ja, god dag. Det dere ikke vet, for det ingen her som så gammel at de husker det, det at jeg i noen dager var tilknyttet luftforsvaret. Og det var fordi jeg skulle møte som førstegangstjenende, hva det vil hete. Men så fikk jeg tilbud om en opptaksprøve på et språkkurs, hvor det gikk så dårlig at jeg gikk ned på Østbanen og kjøpte plassbillett til Trondheim for jeg skulle møte på Værnes. Og så kom jeg inn likevel. Så jeg kom meg ikke nord for Dovre den gangen. Men sånn sett så er jeg da tilbake i luftforsvaret nå, 54 år senere. 54 år, en ubrukt plassbillett senere. Hvordan har dere det med å være optimalt prestasjonstilnærmingsorientert? Prestasjonstilnærmingsorientering, det er et... ja, vil si pedagogisk eller pedagogisk-byråkratisk uttrykk for å prøve å gjøre sitt aller beste. Og hvis det da er noen som mener at man kan si det da, så har det litt større appell i denne delen av landet, fordi trøndere uttrykker seg kort. Og jeg skal gi et eksempel på det, selv om det ikke er så veldig militært. Det er en historie som er ca. 100 år gammel. Det var da jernbanen kom til Innherred. Og det satt en bondekall på toget, og inn kom en mann som var svært mye penere antrukket enn bonden. Og så kom konduktøren og klippte billetten til bonden, og denne fine mannen, han viser bare fram et kort, og konduktøren smiler og nikker, og går, og så sier bonden: «Har du kjøpt billett, du?» «Nei», sier mannen, «jeg reiser på mitt ærlige ansikt.» «Ja», sier bonden, «skal vel ikke så langt, du, da?» Da. Det er konsist trøndersk uttrykksmåte. Optimalt prestasjonstilnærmingsorientert. Det som man ser og hører når man omgås offiserer, og det gjorde jeg en god del da jeg var korrespondent i Washington, og mindre i Moskva, det er at de har lært å snakke konsist og klart. Og det er fordi at det har ingen hensikt og prøve å kommandere folk hvis du ikke klarer å fortelle dem hva de skal gjøre, og at de skal gjøre det fort. Og da kan man ikke snakke for innviklet. Og jeg har jo sittet da med ørene på stilk og hørt etter innviklede formuleringer, og det ble ikke så veldig mange, det var en mager høst. Det som slo meg, og det var jo ingen overraskelse, med et moderne forsvar, som er integrert i en vestlig forsvarsallianse, så er det ikke så rart at det blir mye engelsk. Og det blir ikke så mye engelsk som en norsk ambassaderåd som det ovenkjøpet var pressemann før det gikk nedover med ham og han ble diplomat. Han snakket hele tiden om å table en mosjon når de hadde rådslagningsmøter på FN-delegasjonen i New York. Og... jeg får litt sånn frysninger når ryggene hører at man skal fjuse en ting. Men det er egentlig ikke så veldig sterke innvendinger mot å bruke stammespråk når man snakker til stammen. Nå er det vel av og til, etter hva jeg har skjønt, at dere må gå til politikerne og spørre om de kunne få litt mer penger. Og da kan det være greit å snakke konsist og klart norsk. Og da må man gjerne utbrodere litt grann da, kanskje. For liksom, vi vil ha peng, det er jo en grei trøndersk formulering, men det er ikke sikkert at det hjelper overfor forsvarskomiteen eller Ine Marie Øriksen ser. Hvor mange var det for øvrig som fikk julekort fra henne? I likhet med Johan Jørgen Holst, så valgte hun sitt personlige julekort til sånne ting kan ikke delegeres. Og det er et overdådig julekort som jeg tenkte å ramme inn. For det viser en liten spinkel jentunge som har et stort skjerf over munnen, og som prøver å holde styr på en gjeng ikke helt disiplinerte pingviner i fin uniform. En forsvarsminister som har såpass selvironi, det har jeg faktisk tro på. Jeg er klar over at det er alvorsdager i en sånn jobb, men det kan være greit å ha litt grann humor også. Det med å snakke innviklet og innholdsløst, det er belyst i en veldig morsom bok som heter Ordbok for underklassen. Og der er det bare så vidt at ikke ordet prestasjonstilnærmingsorientering er kommet med. Men det er da en hel del uttrykk som
ikke sier noe som helst. Og jeg har en favoritt som ikke kommet med, for den for lang, men det en, av alle ting, en pressemelding som sto i bladet Bygdeforskning for noen år siden. Den skal lese i sin helhet. Der står det om denne, den presenterer en doktoravhandling om familieskogbruk. Vi er litt langt fra utforsvaret nå, men det flyr jo over skog også. Verdenen har tre fyrtårn i det forståelsesmessige landskap, skogen, verdikjeden og familien. De private, personlige skogeierne avhandlingen omfatter er nettopp familieskogeierne. Hva skogbruksverdenen empirisk mer spesifikt utgjør, blir presentert blant annet i en tekstuell vandring i et medierende triangel. I vandringen brettes det ut om skogens forskjellige identiteter, verdikjedens metafor «skog er penger», familiens vesentlige elementer og den moralske økonomi fremprovosert av ikke-synkronitet mellom træs og menneskers biologiske livsløp. Videre fremholdes de medierende fenomen, parentes det faglige sosiale opphøyde, parentes slutt, tre medianer, to dialektikker og vrengemuligheten som ligger i rekontekstualisering. Sammenstillinger mellom skogeieren og skogen skaper likhet mellom dem. Det rokker ikke ved skogeieres basisforståelse om forskjellighet. Ut fra spillet mellom og er ikke i forholdet skogeier-skogen, og med innsikter fra Lakoff, Johnson og Turner, Tilly, Ricœur samt Johansen, omtaler avhandlingen forholdet som en metaforisk forbindelse, citat slutt. Og jeg siterer dette i Språkbladet og kunne ikke dy meg, så jeg avsluttet med å si at mange av oss har det bedre på asfalt. Hun som hadde skrevet denne doktoravhandlingen og fått doktorgraden på den, og hun underviser nå ved NTNU, hun ringte og var litt sur, var ikke så veldig sur, var ikke så sur som jeg hadde vært hvis jeg hadde blitt behandlet på den måten. Så. Men hun lurte på om jeg ikke visste at det var slik man skriver når man skal ha en doktorgrad i sosialantropologi. Og jeg sa at jeg visste ikke det, men jeg vet jo for så vidt nå, hvis du sier det er sånn. Og hun spurte da om jeg hadde lyst på å få avhandlingen. Og det var jo, som det heter i mafiakrester, et tilbud jeg ikke kunne si nei til. Så det kom da 400 sider som var skrevet på den måten. Bortsett fra en ting, denne avhandlingen tar for seg forskjeller mellom familieskogbruk som overtas av odelsjenter, sammenlignet med de som overtas av odelsgutter. Så det et kvinneperspektiv på det, og ganske interessant, men det har man jo ingen mistanke om etter, hvis man staver seg gjennom det. Denne pressemeldingen, så altså det å bestemme for seg for hva man skal si, og så si det, i grunn det beste rådet man kan gi til folk som skal meddele seg til andre, og det skal vi jo stort sett ganske ofte alle sammen. Det undervises også på Politihøgskolen, dere skjønner at nå holder jeg meg langt unna militære ting, og der det var en som tipset meg. Hun, skråstek han, var i under utdannelse i strategisk analyse. Og der fant hun han denne passasjen. Det ikke mulig å påvise bestemte metodologiske implikasjoner av strukturalistiske teorier som generell tradisjon, selv om mer spesifikke valg av teoretisk innfallsvinkel og strukturforståelse kan tilsi at visse tilnærminger mer fruktbare enn andre. Altså, noen greier bedre enn andre greier, jo, som står til slutt. Men da jeg leste dette her, så fikk jeg en, og det gjorde jo denne eleven også, en uggen følelse av at selv om man har denne typen strategisk analyseundervisning på Politihøgskolen, så blir det ikke mer futt over neste gummibåt som skal til Utøya. Altså, det må tas andre grep for å bruke en annen klisjé. Og da jeg siterte dette her i spalten, så ringte en av dem som leder utdannelsen ved Politihøgskolen og spurte hvor i F jeg hadde fått fatt i dette her. Og jeg oppga da kilden, for det var naturligvis en lærebok som var skrevet av en doktor, altså en som hadde tatt doktorgraden. Og så vidt jeg vet, så ble dette tatt ut av pensum øyeblikkelig. Og jeg ikke sikker på at det noe stort tap for nivået hos etterforskere og politi. Men altså, dette med klarhet, og det ikke alltid at det går an å få det til så kort som
innherresbonden for 100 år siden. Men det en del eksempler, og de også, de har fått en plass, eller bør i hvert fall ha det i norsk historie. Og det kan være noe å strebe etter. Og en historie som såpass gammel, at det ikke så mange her som husker den, men noen av i hvert fall veteranene gjør det. Da Gerhardsen gikk av som statsminister i 1951, så begrunnet han det med at han var trett. Og han fikk en ganske hard bølgekritikk, altså riktig nok hadde han vært i fangeleir en stund, og men han hadde overlevd, og så var han blitt statsminister, og hadde ledet Norge i gjenreisningsperioden, og fått landet inn i NATO, og holdt Arbeiderpartiet samlet, men trett etter bare 6 år, var jo direktører som hadde sittet i 30-40 år. Og han forsvarte seg mot denne kritikken, så godt han kunne, det var ikke så rent dårlig, og så var neste spørsmål, men det var jo, behøvde denne avgangen å komme så brått? Og da sa han, en statsminister kan ikke gå av litt etter litt. Og da var debatten avsluttet. Og hvis dere tenker over det og husker tilbake på da Tony Blair skulle gå av som statsminister i Storbritannia, så holdt han på med det et helt år. Og det ble et avsindig kaos. Men han hadde selvfølgelig ikke lest Gerhardsens memoarer. Han var født 2 år etter at Gerhardsen gikk av den første gangen. Men det altså, da har man sagt det som skulle sies, sånn at alle skjønner det. Og av og til jo det en form for ikke bare maktutøvelse, men maktbrynde. Men svært mange ganger så det både effektivt og treffsikkert og altomfattende, eller omforent, som det heter, et ord som brukt mange ganger i denne boka. Til slutt, og det nesten en dagsaktuell sak, det ble snakket om den norske kulturen at det ikke noen skam å komme tilbake med en ubrukt bombelast eller ubrukt ammunisjon. Og akkurat i dag så står det en interessant dødsannonse i Aftenposten. Det Leif Skanke, som død nesten 98 år gammel. Og på mange måter står den dødsannonsen med ca. 69 års forsinkelse. På grunn av en ubrukt ammunisjonsladning. Han kjempet i Trønderbataljonen under felttoget i 1940. Han kom til, han var for øvrig gardesjef da jeg var i husbyleiren for 54 år siden. Og jeg var tillitsmann, så jeg satt ofte og forhandlet med ham, og han sa stort sett nei. Som en gardesjef skulle gjøre når vi ba om andre om lettelser i tjenesten, så det var for så vidt greit nok. Vi hadde det jo greit, for vi satt og leste russisk grammatikk. Men det var jo verre for gardistene som hadde mye vakt. Men mot slutten av krigen så ble han sendt inn i det okkuperte Norge. Dette var i slutten av april 1945 i Fauske, og han ble tatt til fange, stilt for standrett og dømt til døden. Han skulle skytes 7. mai, og da var det noen som klarte å overbevise tyskerne om at det kanskje var en omkalfatring like rundt hjørnet, og at det kunne være lurt å la den ammunisjonen være ubrukt. Det var jo selvfølgelig en skam fra tysk synspunkt sett, men det var antagelig ganske klokt, og slik ble det. Så det av og til detaljer i dødsannonsene som ikke står der, eller bare står der mellom linjene. Og det å få sagt ting mellom linjene kan også være effektivt, antagelig ikke i budsjettforhandlinger, men ellers i det som nå heter, og et eget fag, kommunikasjon. Til slutt skal jeg ta noe som jeg alltid bruker å innlede med, og avslutte med. Jeg innleder ikke med det, men jeg avslutter med det. Når jeg snakker til byråkrater, for byråkrater har en tendens til å skrive litt grann som dette her, og det noe som heter klarspråk, en aksjon. Den ble startet av Heidi Grande Røys, som var den første som gikk ut av regjeringen. Hun var også den som sto hardest på at de måtte stenge Grubbegata av sikkerhetshensyn. Så det var rett tilbake i barnehagen med henne, og jeg vet ikke om det en sammenheng, men jeg har tenkt tanken. Men Heidi Grande Røys var da den som var dette her med klarspråk. Og det når jeg snakker til byråkrater om klarspråk, så pleier jeg å innlede og avslutte med følgende. Det ingen mangel ved en setning eller et utsagn at det begripelig. Takk skal dere ha.